Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler de skute. Sommeren 2008 så ringte venninna mi til meg og spurte om jeg kunne kompe henne på gitar. For hun ville synge en av dine låter i dåpen til sønnen. Og det viste seg å være Har du fyr. Og jeg ble jo totalt forelsket i den fantastiske låten din. Tok den med inn i Hekla-gjengen og spurte om vi kunne spille den. Og alle var jo enige om at det var en god idé. Og da får vi jo til Kvæfjord, der du plutselig var. Ja, altså, vi sendte en sånn advarselmelding om at vi hadde lånt en sang av det. Men jeg tror ikke vi sa hva slags sang. Altså, jeg husker hele konserten som en åpenbaring. Og så kom plutselig den låta der. Og da fikk jeg helt hjerteklapp og hakeslepp og alt mulig. Og det var, så det var en meget sterk opplevelse å høre en av sangene sine fremført så fint. Tusen takk. Men du, Ola, vi har jo aldri spilt Har du fyr i lag med deg. Nei, det har vi faktisk ikke. Da, altså. Ja, vi har veldig, veldig lyst til å spørre om du kan være med torsdag 3. april og synge Har du fyr med oss i Den Norske Opera. Kødde du nå? Norges største forsamlingshus. Blir du med? Er det sant det? Ja. Yes! Ja! Da har vi en avtale! Veldig bra! Å, gleder deg! Det blir helt utrolig. Det er på tide at vi gjør det nå, etter så mange år. Ja. Og jeg gleder meg så. På en anstendig plass. Ikke sant. Gjør det skikkelig. Ja, gjør det ordentlig. Ja. Jeg gleder meg utrolig mye til å synge med deg. Endelig, så skal vi møtes. Langs din vei har du fyr, et signal om riktig lei, ei lampe som gløde i mørket og som loser deg ut og frem, som tar